Hei og velkommen til min kanal Oksikan litt om alt. Min kanal for folk som liker naturen og bruker naturen. Og i dag vil jeg dele med dere min opplevelse av klatreparken høyt og lavt i Bergen. Vestlandets største klatrepark, som ligger i naturskjønne omgivelser på Nesttun. Spennende opplevelser for både barn og voksne. Klatreparken har løyper som er plassert i trær og stolper, med spennende hindrer og zipliner. Her trenger du ingen tidligere erfaringer eller spesielle ferdigheter. Her kan du klatre med hele familien. Billetter kan kjøpes på nettsiden, og da er du sikkert plass. Priser 2023 for dagskort, høst og vinter, voksen 400 kroner, barn fra 2 til 9, 250 kroner. 3 timers kort, 50 kroner billigere. Åpningstidene varierer gjennom sesongen. Åpen fra april til midten av oktober. Klatreparken i Bergen har 10 løyper av varierende vanskelighetsgrad. 23 zipliner og 120 andre forskjellige elementer. Løpene er merket med forskjellige fargekoder. Oransje er det enkleste, og svart er vanskeligste. Imellom finner du grønn, blå og rød. Adgang til klatreløpene er ikke tillatt for person over 120 kilo, gravide og de som er påvirket av alkohol eller andre rusmidler. Her er også høydekrav til de ulike løpene. Oransje, du må være over 8 cm, grønn over 110, rød og blå over 140, svart over 160. Barn under 6 år må ha følge av en velendende voksen i grønn løper. Du får utdelt sikkerhetsutstyr. Jeg var veldig spent og fikk hjelp til å ta på sikkerhetsutstyret. Alle som skal klatre må delta på opplæring på TV-skjermen og gjennomføre en obligatorisk opplæring med instruktør. Og nå jeg er klar. Dette er mitt første besøk. I tillegg, ups, jeg har høydeskrekk. Og dette var ikke enkelt. Pappa! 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 Hva skal jeg gjøre? Først gikk jeg gjennom den oransje løypen. Og det gikk fint. Måtte bare prøve å lære meg til å gå videre. Ja.
Og så gikk jeg med min sønn på den grønne løypen i skogen. Veldig spennende. Det var litt tung, men det gikk helt fint til jeg kom til nesten slutten av løypen. Da fikk jeg panikk, før jeg skulle klatre i netningsveggen. Og jeg klarte ikke å gå hverken fram eller tilbake. Etter ca. 15-20 minutter ventetid fikk jeg hjelp å komme meg ned. Redningsdamen kom og reddet meg. Helt trygt kom jeg ned. Jeg opplevde både spenning, mestring, utfordring og glede. Jeg vil absolutt anbefale å prøve dette. Jeg vil tilbake og utfordre meg selv til å gjennomføre denne løypen og neste løype. Og hvis du liker videoen, sette like under videoen, abonner på kanalen min og si litt om alt og bli inspirert.